oss denne type kunnskap av en tidlig ansatte som drev daglig, som jobb, som drev daglig med denne maskinen og brant kaffe, og videreført kunnskap til museumsansatte. 3 botter av Brasil og en av hver. Nå skal vi lage kaffebrenning, og skal ha med oss en kaffebønner som fra Costa Rica, og den som litt annerledes med de vanlige kaffebønner vi bruker, det at det honningprosessert. Så det betyr at honningprosessert det en kaffe som ikke som vasker bort som skall og fruktkjøtt fra selve kaffebønner, men det blir tørket med litt fruktkjøtt på. Så det litt som søtere, og det litt som mer fruktig. Så det blir en liten vri til vår vanlige kaffe. Så akkurat nå, gjennom denne rør, vi fyller en skikkelig stor metallskål som står på toppen av maskinen, og som skal innrømme hele blandingen. Og når maskinen starter og blir varm nok, da slipper vi inn alle kaffebønnerne inn i selve maskinen, og da starter selve brenningen av kaffebønner. Kunder forventer samme type smak. Selvfølgelig, vi kan ikke ha akkurat samme type smak etter hver brenning, men vi har en bestemt blanding for å si at vi selger valgkaffe. Smører jeg i maskinen med grip, så det vil si at alle disse nøttene som står litt rundt omkring på maskinen må snu. Og så grisen som står inne når maskinen blir varmt, det blir spredt rundt litt som alle disse delene har. Og har det koblet, Så vi må starte vifta før, for å ikke ødelegge den som står inni der. Omtrent en time for å komme i riktig temperatur. Så vi kommer opp til 200 grader, og så slipper vi inn kaffebønnerne inn i maskinen. Jeg sier omtrent en time fordi det veldig avhengig av hvilken type temperatur vi har utvendig. Så om sommer det kanskje 3 kvarter, men i dag siden det litt sånn kaldt, det kan ta opp til en time. Hvordan fungerer inni? Hvis du ser her, du ser alt som går rundt, ikke sant? Og så flammene går direkte på trommelen. Så det derfor vi må starte maskinen først, ikke sant? Ellers hvis vi slipper flammene på trommelen som står stille, det kan bli ødelagt, og det ikke så enkelt å finne det reservedelen. Når vi kommer til 200 grader i temperatur, vi slipper kaffebønner inn i maskinen, alle sammen med en gang. Det som vi har behov for, at ved setter ikke smaker på kaffe, ikke sant? Så bjørkeved det eneste vi bruker. Nå samler jeg kaffebønner fra siste kaffebrenning, fordi det ikke så enkelt å finne ut når kaffe ferdig. Så man må høre på maskinen, som det lager en spesiell lyd, og så må lukte. Det begynner å lukte kaffe.
Men vi må også se, vi har nødvendighet til å ha kaffebønner som ble brant siste gang, for å sammenligne hvis vi er på riktig som farge, ikke sant? Så vi kan vite kanskje forrige kaffebrenning, det var kjempegod. Når vi slipper inn i der kaffebønnerne, så vi kan sjekke små mengder kaffe med denne pinnen her. Så når kaffebønnerne blir inn i maskinen, vi kan ta små mengder kaffe, små mengder bønner, for å sammenligne med det som vi har allerede. Og med dette her, vi styrker lukt, ikke sant? Så nå at vi trenger at maskinen blir varmt ganske relativt kjapt, så det står helt åpent. Men når maskinen kommer på 200 grader og vi slipper inn kaffebønnerne, så det senker seg rundt 150-160 grader. Så vi må begynne å fyre maskinen på nytt. Og der det litt som en slags balansekunst om hvor mye vi fyrer, for å ikke få temperaturen stiger alt for mye. Og dette der hjelper oss for å styrke varmen. Så hvis det blir alt for varmt, vi begynner å lukke der, så det blir ikke alt for mye luft inni selve bål. Kaffe er nesten ferdig. Man har som en slags pop, som når du hugger popcorn, så det popper, og så du lukter kaffe. Den som vi gjør, vi åpner en eller to kaffebønner, og vi ser farge, både innvendig og utvendig. Og hvis det er samme farge på begge steder, det betyr at dette er brant. Sjekker vi hvor langt vi er kommet med brenning, så vi skal bare ta en kikk. Som du ser, det er fremdeles ganske lys. Hvis du kommer hit, du hører at de begynner å sprekke og gjøre pop. Og så det betyr at vi nærmer oss. Men da prøver vi å sammenligne kaffe. Og så er du der fremdeles litt lysere enn den som vi brant siste gang. Så når vi er i denne fase, vi snakker om bare sånn 10-20 sekunder, vi snakker ikke om 5 minutter. Ja, men da tar vi den. Så denne der, du må, ja.
nå er at kaffebønner er ferdig, så vi må stanse prosessen. At de må ikke brenne lenger. Så vi prøver å få den kald så fort som mulig. Så jeg har åpnet der. Det trekker luft derifra, fra den avkjølige strømmer. Trukkluft utvendig. Og så vi rører alle kaffebønnere for å få avkjøling så fort som mulig. Og det skal gå i 50 minutter før at vi kan sette denne inn i sekk. Jeg er fornøyd. Riktig brent. Jeg synes at dette er handlingsbare kunnskap på sitt beste, så det betyr å lære mens man gjør ting. Fordi jeg kunne ha lagt selvfølgelig en oppskrift for å si her starter du maskinen, og man må ha x antall kilo rå kaffebønner for å få x antall kilo saltbar kaffe, ikke sant? Men det er flere ting som man kan ikke forklare, eller kan prøve å forklare, men man må være med for å lære, for eksempel hvordan maskinen fungerer, hvis det er for eksempel temperaturen stiger altfor høyt. Hvordan skal vi låse denne? Man skal vise alle krigoppropriser i selve maskinen, og når kaffe faktisk står ferdig, det er noe som man må være med. Det er ikke bare sånn kompetanse som man kan overføre skriftlig, ikke sant? Eller muntlig, man må være med og se. Så vi skal ta kaffe inn i sekken her. Oi. Ok, så nå der maskinen er fremdeles varmt. Så vi må beskytte den trommelen som står her. Så det finnes her innvendig som en slags vegg i mur som vi skal stenge. Så varmen går ikke direkte inn i trommelen når den slutter å rullere. Ferdig. Skål.